Hei, jeg heter Dylan og jobber i Forvei. Vi driver med veiledning, vi som i Forvei. Og i anledning at det unntakstilstand og vi sitter hjemme, så å si alle sammen, og prøver å forhindre mulig koronasmitte, så gjør det jo noe med oss, og jeg tenkte kanskje jeg skulle komme med noen tips og råd nå i disse dager. Først og fremst så tenker jeg at det kan være lurt at vi alle prøver å holde en eller annen rutine, sånn at vi står opp hver dag sånn til passelig tid og kommer oss gjennom dagen med litt sånn jevne pauser, jobber i 30 minutter, tar oss en god lunsj, kommer oss en tur ut. Så foreslår jeg også at vi tar kontakt med folk som vi kjenner. At vi ringer, chatter på chatten, eller at vi bruker en eller annen form for videokontakt. Sånn som jeg prøver å gjøre nå. Og så tenker jeg, hvis man kommer seg ut hver dag, kom deg en tur ut, det tror jeg kan være lurt. Og for mange så vet jeg at det ganske vanskelig å stå opp og holde en eller annen rutine, og det som kan være lurt da er at du etablerer kontakt med en eller annen som du kan alliere deg med, som gjør at dere gjør avtaler. Står opp, ringer hverandre, kanskje til og med sitter på skjerm sammen og samarbeider. I det minste har følelsen av at du er sammen med noen. Så er det sånn at noen av dere har det sikkert litt traurig og litt vanskelig, og da foreslår jeg at dere kan ta kontakt med oss i Forvei. Vi skal være lette å få tak i. Du kan sende oss en tekstmelding, ringe oss, eller ja, send oss en e-post, så tar vi kontakt med dere også. Vi kan ha en samtale om hvordan du har det over video. Bit henne sammen, kom deg ut, og så snakkes vi om du vil.